Du er så ustrukturert! Ja, sorry da, jeg får ikke fått forberedt meg så jævlig mye, Henrik. Ikke si sånn! Ja, unnskyld, sorry, jeg skal passe på språket. Ja, ja, nei, men da begynner det snart. Men det begynner snart, gjør det ikke det? Uffa meg, ja. Ja, da. Der var vi. Ja, der var vi. Velkommen til... Nei, i kor, Velkommen til UKM 2020! Hey, it seems like we've been losing control. Somebody tell me I'm not alone when I say only little on the light, only little on the dark. Little but I'm hoping in my kickstart, me and my broken heart. Need a little love tonight, hope we saw my phone apart. Little but I'm hoping in my kickstart, me and my broken heart. Som blinker i ulike farger. Det er opp til kun én person. Deg. Men om livet skulle bli et punktert sykkelhjul, så finnes det alltid noen med sykkelpumpe og lappesaker.
Og det vil alltid være plass i en av kurvene på pariserhjulet mitt.